Stavanger, the most beautiful city. Gris is the world, het det i en populær sang for noen år siden. Og den titlen der, den passer på Stavanger i dag. Gris, det nemlig spansk og betyr grått, og det skikkelig grått og trist i Stavanger i dag med nedbør. Men det blir bedre i morgen, så hold ut, hold ut. Det blir en dritt lørdag, men det håp for søndagen. Ha en riktig, riktig god dag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og ut lovfesten. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulod opp meg.